Tenk deg en varm sommerdag. Du er ute i hagen med familien din, og du har lyst å ha squash på grillen. Fordi squash, det er en fantastisk enkel ting å dyrke. Og hvem skulle trodd at det du tenkte på var en middelhavsplante egentlig trives så godt her i det norske klimaet? Squash kan du så i mai måned, ca. 3-4 uker før planlagt utplantning. Og de vokser veldig fort. Du tar ett eller to frø i hver sånn potte, og så blir han så stor etter et par uker bare. Og når du skal sette dem ut i hagen, bruk mye gjødsel og sett dem litt lunt. En plass der er mye sol, det liker de veldig godt. Da bruker jeg gjødsel fra kjøkkenhagen til squashplanten. Da får han akkurat det han trenger for å vokse seg stor og kraftig og produsere masse squash til deg og din familie. Squash, en sånn plante som det, når de har blitt store, vil produsere opp til 10-20 svære squasher. Det er ganske utrolig at det er mulig. Og har du 3-4 planter i hagen din, da, så har du så mye squash at du er nødt til å dele med alle naboene dine. Lykke til!